Den store milepælen, som fællesnemnda har fått være med på I dag, jo åpningen av dette prosjektkontoret her vi nå, som blir det stedet hvor de administrative ressursene for alle de tre kommunene skal jobbe sammen med fællesnemnda for å bygge nye Asker kommune. Det var en flott åpning, og det dyktige og dedikerte fagfolk som nå skal ha sitt arbeidssted her. Vi gleder oss til å samarbeide med dem videre. Og så har vi egentlig lansert at vi skal bevege oss nå fra nye Asker til hele Asker. Fordi hele Asker består av mange flotte tettsteder som viktig at alle med på denne jobben vi skal gjøre. Ellers I fellesnemnda har vi behandlet en formell sak som handler om hvordan vi skal involvere mange folkevalgte I ulike arbeidsgrupper, så de får være med på prosessen. Og det en valgkomité som har gjort et stort stykke arbeid med, og det det du var som har dratt, så fortell litt om det. Ja, det vil jeg gjerne. Så sakslista nå I forhold til 24. mars jo ganske lik, men valgkomiteen fikk et nytt mandat, og vi gikk til verket med stor entusiasme, og valgkomiteen ved stående av Leif, Håvard og meg har jobbet utrettelig, og lagt frem et forslag I dag som fellesnemnda jobbet videre med. Og nå vi da 70 folkevalgte i sving, og det helt formidabelt. Jeg veldig imponert over bredden når vi har 103 kommunestyrerepresentanter I de tre kommunestyrene, så har vi nå fått på plass 70 som skal jobbe videre. Det også en milepæl. Så skal vi tenke gjennom at det tre kommunestyrer som I tillegg til alt dette jobber med de tre kommunene og daglig drift. Så dette et tilleggsarbeid. Det formidabelt. Det blir på en måte nesten en helt ny kommune på toppen av de tre.